en eksamen fra 2012 som dreier seg om Lagrange-multiplikatorer, og den på projektoren her, og jeg skal bare lese oppgaven for dere, slik at vi setter oss inn i det her. Made by Mom en klesbutikk i Molde som spesialdesigner klær. MBM har egne design og egne kolleksjoner. Et plagg som lages blant annet kåpa. Av en bestemt tyde kåpe så lager de A-kåpe og en B-kåpe. Altså bare to typer som vi kaller for A og B. Der A en spesialversjon med ekstra lommer og ekstra dekor, så den litt dyrere versjon. Og så har du B en klassisk versjon av den kåpa. Ut fra erfaring så har de funnet ut som jobber på den klesbutikken at kostnaden K er gitt ved det her, der X er antall A-kåpa og Y er antall B-kåpa. Og alle kostnader er altså i kroner. Så her ser vi kåpa, og det altså to typer her nå, der den ene krever litt mer stoff enn den andre. Så har de også funnet ut at det en sammenheng mellom pris på kåpa og antall kåpa som produseres. Og det her har de funnet ut at prisen på A, den gitt ved to ligninger der, og prisen på B også gitt ved den ligningen. Og da legg merke til en ting. A-prisen avhengig av hvor mange du selger de respektive. Så det bare noe vi får oppgitt i oppgaver, for eksempel basert på historie. Så A selvfølgelig prisen på A, og PB prisen på B-kåpe. Og da har jeg lyst til å bare starte med, selv om det ikke har noe med Lagrange å gjøre, hva de faste kostnadene til Made by Mom? Det 1200 kroner, ja. For det ser vi her. Hvordan ser du det egentlig? Ja, hvis du ser at X og Y bare liker null, at du ikke selger noen kåper i hele tatt, så har du likevel 1200 kroner i utgifter. Det faste kostnader. Allerede nå har vi gjort oppgave A. Ferdig. Så deretter skal vi vise at inntekten viser at inntekten gitt ved det uttrykket der. Og at profitten gitt ved det uttrykket der. Hvordan skal vi gjøre det i prinsipp da? Oppgave A har vi gjort. Faste kost 1200 nok, og vi bare skriver det sånn. Vi må skrive litt mer på eksamen da, men vi bare skriver det sånn. Oppgave B, inntekt. Hva det lik? Bare i prinsipp, første ligninga. Hva inntekten når de selger X A-kåpa og Y B-kåpa, og prisen på A-kåpa PA, og det andre PB? Hvor mye inntekt har du da? Du selger X A-kåpa, og hva prisen på dem? PA. Og du selger ikke bare A-kåpa, du selger også B-kåpa. Og hvor mange B-kåpa selger du? Du selger Y av dem, av B-kåpa. Og hva prisen på dem? Det PB. Og det varierer med X og Y. Og deretter, hva gjør vi nå da i prinsipp? Vi skal ikke gjøre det nå, men hva gjør vi da deretter i prinsipp? Da setter vi inn for PA og PB. For det var jo oppgitt her i oppgaven. Så setter vi inn det her og regner på, og så får vi svaret. Profitt da, hva er det for noe i prinsipp? Det er overskudd, ja. Det er jo det samme som inntekt minus kostnad. Men inntekt, det gjorde vi jo i oppgave B. Det var jo dette uttrykket her nå.
Så istället för I så satte vi bara in intäkt här. Och kostnaderna, var har vi den från? Ja. Har vi det uppgitt eller måste vi finna den själv? Kostnaden var ju uppgitt här. Det där var kostnaden, var uppgitt för baserat lite på erfaring. Så den här är uppgitt. Uppgitt i uppgava. Uppgitt i uppgava den där. Och den här skulle vi finna i uppgave B. Färdig. Men nu är det Lagrange startet. Och då måste vi gå överst på sida 11 här. Och nu måste vi följa med. När Stoffs köper in till kåpan, så måste stoffmängden köpa i vissa kvantum. Utifrån det kvantumet så kan du sy totalt 12 kåpar. Det är total. För när du köper så stora stoffbrövar i slängen, så har du bara så många kvadratmeter då med stoff. Och det kan totalt bli 12 kåpar. Så det är att, så att summen må bli 12. Men hur många A-kåpar vi ska ha och hur många B-kåpar vi ska ha, det ser vi inte något om. Men vi ser bara något om att summen av dem må bli 12, för vi grejer inte att laga flera. För vi har inte mer stoff. Och då kommer uppgaven. Det. Vilken fördelning mellan A och B-kåpa maximerar profiten? Vad är det uppgaven ber oss om att finna? Vad är det uppgaven ber om att finna? Nej. Det är inte det uppgaven ber oss om att finna. Men det är en konsekvens av det. Max överskudd. Men max, det står inte finn max överskudd. Det är inte det som står. Det som står är att vilken fördelning mellan A och B-kåpa? Finn hur många A-kåpar man vill producera. Och finn hur många B-kåpar man vill producera. För att maximera överskuddet. Det har du rätt i. Men det är hur många A-kåpar och hur många B-kåpar ska vi laga för att maximera överskuddet? Ska vi ha 2 A-kåpar och 10? För 2 och 10 blir ju 12. Eller ska vi ha 8-4? Eller ska vi ha 50-50, alltså 6-6? Eller ska vi ha 7-5? Det vet jag inte, men det är det vi ska finna. Finn X, för det är ju antal A-kåpar. Och Y, slik att P-max, profiten maximeras. Under bibetingelsen, vi kan max ha totalt 12 kåpar. Vi har inte mer stoff. Begränsa resurser. Detta är uppgaven. Och så går jag tillbaka till doktorsexamen och gnäller om den en gång till. Vad kan Lagrange-multiplikatorer brukas till? Det skulle doktor svara på. Och då går vi på besvarelsen. Bestämmelse av extremalvärdier under en eller flera bibetingelser. Bestämme maxen här, inte minimum, för här ska profiten ska bli störst möjlig. Maxa profit och så finn den x:en och den y:n som maximerar profiten till butiken, gitt att vi bara kan producera 12 kåpar. Under den bibetingelsen. Det var det dere skulle svara på examen i december i fjol.
Ok. La oss prøve. Dette et maksimeringsproblem under en bibetingelse. Og bibetingelsen skal vi skrive da, bibet. Bibetingelsen jo g av x og y lik x pluss y lik 12. Det bibetingelsen vår. Og så skal vi finne en Lagrange-funksjon. Og den jo per definisjon, så jo Lagrange-funksjon. Så jo den f av x og y lik. Og hvilken, og så den funksjonen vi skulle maksimere, og hva det vi skulle maksimere her? Profitten. Og det var jo p av x og y. Så den som skal maksimeres, minus lambda gange g av x og y. Nå har definert oss den store f-en som vi snakket om i forrige time. Det var Lagrange-funksjonen, han som ble historisk og verdensberømt for den funksjonen her. Ok. Man da sier jo, for å finne den som maksimerer den her, da ser vi at Lagrange-funksjonen den må være null både i x-retning og i y-retning. Så den deriverte av max av p-max, den finnes altså ved at den deriverte av f i x-retning lik null, og deriverte av f i y-retning lik null. Så x som antall a-kåper og y som antall b-kåper, det jo retninga. X-retning og y-retning. Men det har jo bare noe med antall kåper å gjøre. Men likevel i det tredimensionale plottet så har det noe med retninga å gjøre. Ok, og så deriverer vi den her. Det jo samme som deriverer profittfunksjonen. Tar vi del x av profit minus lambda g, da har vi bare kort versjon her i, lik 0, og det det samme som y-deriverte av f minus p minus lambda g. Ok, så tar vi og p-derivere. Så bruker vi oppgaven foran da. For her har vi jo profittfunksjonen, den ser sånn ut. Og du ser at det veldig viktig å bruke oppgaven fra tidligere. Skal vi x-derivere en karen der? Det blir sånn. Det blir altså del p del x minus lambda del g del x er lik 0. Og her blir det y-deriverer p-en, og vi y-deriverer Gunnar. Og det skal være lik 0. Greit, la oss starte her. X-deriverer p, hva får vi på den første da? Skal x-deriverer dette så får vi... Hva får vi her når vi x-deriverer denne? Vi skal x-derivere den første der, profittfunksjonen. Jep. X-derivere den, det minus 200x. Og så skal vi x-derivere 100y, hva det blir da? 0, ja. Minus 0. Og så skal vi derivere 300xy. Hva det blir da? Riktig. Plus 300y. Og så skal vi x-derivere 3500x.
Det blir 3500. Og skal vi ekstervere 2500 y 0, og ekstervere til den her blir riktig minus lambda gange g. Og hva er g? Ja, eller vi kan sitte som funksjoner av x og y, så kan vi sitte her bare x og y sånn. Og hvis vi skal, og så da skal vi x-derivere g-en, og hvis vi skal x-derivere den her, så får vi 1, og der får vi, ja, gange 1, og det skal være lik 0. For den deriverte x-retning skal være lik 0. Da var den ene. Så går vi hit. Skal vi y-derivere i y-retning profittfunksjon? Hva blir det første her da? Profittfunksjon, hva blir den første? 0 minus 200, hva for noe? Ja. Og så? Ja, pluss 300x. Og deretter? 0, ja, pluss 0. Og så 2500 y skal y-deriveres. Ja, 2500. Og den blir jo 0, derivert av en konstant til 0. Minus lambda, Lagrange-multiplikatoren, den mystiske, eller ikke mystiske, men proporsjonalitetskonstanten, som kalles Lagrange-multiplikatoren, gange y-derivert av Gunnar. Og vi skal y-derivere en karen her. Hva får du y-derivert av dette bli? Ja, det blir 0, og y-derivert av denne blir 1, ja. Gange 1, og det skal være lik hva for noe? 0. Dette så vanskelig ut. Vi skal jo finne x og y, skulle vi ikke det? Hvordan gjør vi hva skjer nå da? Hva skjer nå? Ok, la oss prøve en ting her. Her står det lambda. Kan vi sette en over på andre siden? Slik at vi får lambda lik, og så pam, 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 pam. Det kan vi gjøre. Vi kan flytte den over dit. Og vi kan flytte den over dit. Kjøper dere den? Ja, men da gjør vi det. Vi bare visker den bort sånn. Sånn. Og det her er lik lambda. Og det der er lik lambda. Så det eneste jeg har gjort er å bare flytte den over. Men la oss si nesten et trivielt utsagn. Hvis denne lik lambda og denne lik lambda, så må den være lik. Altså lambda er lik lambda. Det er et tomt utsagn egentlig da. Men det er bare teknikk for å vise hva vi gjør. Og lambda, lambda det er jo lik hele dyret der. Nemlig minus 200x pluss 300y pluss 3500. Er lik. Og det er også lik en lambda, men lambda det er jo lik det andre dyret. Så lambda lik det dyret der, dyr 1, og lambda lik dyr 2. Ja, men da setter vi dyr 1 lik dyr 2 da. Altså minus 200y pluss 300x pluss 2005. Enig? Nå skal vi gjøre det vi lærte om i hele kapittel 1 i matta.
Finn X alene og Y alene. Det det dreier seg om. For oppgaven vår jo å finne X og Y. Det jo det oppgaven spør om. Så la oss prøve å finne Y alene da, og isolere Y alene for seg selv. Skal vi ta alle Y'ene på venstre sida og alle X'ene på andre sida? Skal vi gjøre det? Så da ser vi at da beholder vi han karen der. Men den X den her flytter vi over. Så vi får alle Y'ene der. Men alle X'ene det vil vi ha på andre sida. Greit? Og tallene skal vi ta dem med på andre sida, eller? Sånn som det. Men da prøver vi. 300 y pluss, og så får vi over den her. Hva får vi da totalt? Bra. 500 gange y. Da har vi fått den. Er lik. Og så har vi x'en der, den beholder vi. Men hvis vi får x'en overrunda, hva får vi da? 500 x, ja. Bra. 500 ganger x. Og så 2005 pluss 3005, hva det blir? 1000, ja. Ja, så har du. Yes, vi kan dele på 500. Veldig bra. Da deler vi på 500 her, og da må vi dele på 500 her også. Og dele på 500, da må vi gjøre på begge sider. Hele begge sider. Hvorfor var det kult med 500 her da? For da får vi y alene. Og her, siden de har fellesnevner, altså det samme står i hele kjelleren, og dette er viktig. Husk dere den brøkregningen, at når hele 500 står i kjelleren, så kan vi ta 500 delt på den, og 500 delt på den. Det var viss og bare viss. Det er den samme kjelleren for hele høyresiden. Hva får vi her da? Først, her får vi y, sant? Og hva får vi på den første her? 500x delt på 500, hva det blir? X, ja. 1000 delt på 500. Ja. Dette var jo veldig fint. Dette ble ikke så komplisert. Dette ble ikke så komplisert. Du må bare viske litt ut her for å få litt plass. Så vi har altså y er lik x minus 2. Men nå kan vi jo bruke det her. Hvis vi løser det her med hensyn på y alene da. Hva får vi da? At det her blir y er lik, og så setter vi x'en over, så får vi 12 minus x, ja. Så det vi har her er fra bibetingelsen. Fra bibetingelsen her så har vi y lik 12 minus x. Men y'en er lik det her, og y'en er lik det her. Så hvis vi gjør igjen da, det trikset y er lik y om du vil, så har vi at den y'en er lik x minus 2, men det her er også lik y. 12 minus x. Ok, hva gjør vi nå da? Flytter den over. Hva får vi? To x, ja. Er lik hva for noe? 14, ja. Deler på to på begge sider, hva får vi? 7, ja. Og hvis summen skal være 12, så hvis komma y'en da være 5, ja. Ferdig. Hva dette betyr? Hva er det vi har gjort nå? Finn
X og Y, slik at profitten til butikken maksimeres, gitt at vi bare har nok stoff til å lage 12 kåper og ingenting mer. Hvor mange A-kåper skal vi lage, og hvor mange B-kåper skal vi lage? Jo, for å maksimere profitten vår under den bibetingelsen, så skal vi lage 7 A-kåper og 5 B-kåper. Dette er Lagranges multiplikatormetode. Dette får dere bruk for i mikroøkonomi. Og nå tror jeg at dere har greid å svare på deres egen eksamen enda bedre. Hva er Lagrange multiplikatormetoden for noe? Jo, det er den metoden å finne et ekstremalverdi av en todimensjonal funksjon, i dette her et makttilfelle, under en eller flere bibetingelser, i dette tilfellet bare en bibetingelse. Det er Lagrange metode. Altså finne den x-en og den y-en som gir maksprofitt under den bibetingelsen. Vi har begrensa ressurser, vi har begrensa med stoff. Og det er det som er utfordringa, litt pompøst sagt, i verden i dag. Det er at det er veldig mange folk på jorda, det er begrensa med ressurser. Vi må optimalisere de små ressursene vi har, og utnytte dem på best mulig måte. Lagrange er en fantastisk god metode i så måte. Dette trenger dere som økonomer. Dette trenger dere som logistikere. Nå kan dere å maksimere eller minimere en funksjon, todimensjonal, altså med det mener jeg en funksjon med to variabler, under en bibetingelse, og finne den x-en og den y-en som maksimerer funksjonen, profitten, under den bibetingelsen. Og vi ser, bibetingelsen er jo oppfylt hele tiden. 5 og 7 er jo 12. For vi måtte være på veien. Nei. Og det er dette jeg mener med at den figuren her viser, at det her illustrerer at x og y, summen av x og y må være konstant litt 12. Så vi er nødt til å være på denne veien hele tiden. Dette er bibetingelsen vår. Og det illustreres ved den figuren som var på deres eksamen i fjor. At vi er nødt til å holde oss på veien, hvis ikke så kommer politiet og tar oss. Og det betyr matematisk dette her. Samtidig skal vi maksimere en profittfunksjon, og la meg vise dere hva det her betyr ut fra den figuren vi ser her. Dette her er figuren vår. På denne figuren, bibetingelsen her nå, er den rød eller blå som illustrerer den her? Er den rød eller blå som illustrerer den bibetingelsen her nå? Er den rød eller blå som illustrerer den bibetingelsen her? Det er en blå, ja. Fordi at vi... Og hva er det som er funksjonen vår, f-en vår da, her nå? Hva er det tilsvaret? Den f-en der. Hva er det som skal maksimeres? Hva er det som skal maksimeres her? Det er jo profittfunksjonen vår som skal maksimeres. Så vi vil jo egentlig være der oppe. Da får vi maks. Og da har vi kanskje produsert 20 kåper. Men vi har ikke nok stoff til 20 kåper. Sorry. Vi har ikke det. Vi har ikke mer enn til maks 12. Og det betyr at vi er nødt til å befinne oss på den blå kurva. Men så lenge vi finner oss på den blå, hvis ikke så kommer en onkel politi.
så alt i orden. Og da skal vi i alle fall maksimere og finne det høyeste punktet på profittfunksjonen vår som gir maks, gitt at vi nødt til å være på en blå. Vi nødt til å være på en blå. Hva gir da makspunkt? Jo, det dette punktet. Og dette punktet her, det å ha 7 A-kopper og 5 B-kopper. Ser dere at den figuren der faktisk illustrerer vårt maksimeringsproblem? Har dere fått en litt bedre forståelse om hva Lagrange-multiplikatorer nå? Har dere fått en litt bedre forståelse om hva Lagrange-multiplikatorer kan brukes til? Ser dere den algebraen vi gjorde her? Alt det her var jo ting vi lærte om i kapittel 1 i matte. Men når vi holdt på med kapittel 1, så var det mange som spurte, hva vitsen? Og hadde ikke vi kunne elementær algebra og brøkregning, så har vi aldri greid å komme frem til dette her og gjort det så steget. Men nå ser vi dytten av det, og kunne, kunne algebra, elementær algebra. For å kunne løse ut og finne x og y alene, for å ende opp med 7 og 5. Det noen spørsmål med Lagrange? Han spør om vi kunne brukt 2 ligninger og 2 ukjente. Og svaret det 2 ligninger og 2 ukjente her. Eller faktum det 3 ligninger og 3 ukjente. Skal jeg fortelle hvorfor? Det her, veldig godt spørsmål. Veldig godt spørsmål. Det her ligning 1 som gir den ligningen her. Det her ligning 2, fordi at du må være en derivert til den ene veien, og deretter en derivert til lik 0 andre veien. Det ligning 2, og det gir denne. Men vi har jo da 2 ligninger, og 1, 2, og 3 ukjente. Så landene jo ukjent, men den ikke vits å finne, for den trenger vi ikke. Og den her en tredje ligningen. For bibetingelsen også den tredje ligningen. Så vi har 3 ukjente, nemlig x, y og lambda. Og vi har 3 ligninger. 1, 2, 3 ligninger. Og vi har 3 ukjente. Men oppgaven ba oss jo bare om å finne x og y. Så vi gir blaffen i lambda, det ikke vits å vite, det en konstant. Men hva vitsen med å vite den? Det ikke vits. Vi trenger ikke å vite den, vi. Ja. Godt spørsmål. Hva egentlig lambda? Det den proporsjonalitetskonstanten. Så fordi at det vi så på i forrige time, så hadde vi den kompliserte uttrykket med stigningstallet til nivåkurva. Kjempekomplisert, husker du det? Det var brøk av den ene, delt på brøk av den andre. Og da, fordi at det var sånn den ene delt på den andre, så må f og g være proporsjonal. Og med det mener jeg at for eksempel vi har en funksjon y er lik 3 ganger x, så betyr det at x og y er proporsjonal med 3 som proporsjonalitetsfaktor. Da den ene bare nok et tall ganger den andre. Så det bare uinteressant den her. Så det proporsjonalitetskonstanten som forbinder y, x og y, eller i dette tilfellet proporsjonalitetskonstanten som forbinder P og G. Nei, skal vi ta og regne ut da? La oss gjøre det. Her lambda 3, ja. I det tilfellet. Ja, her lambda 3. Og det vi kan gjøre da, hvis dere vil, det å regne ut hva lambda faktisk bare for å se. Det kan vi gjøre, det kan være lurt å gjøre. Skal vi se. Sånn, XM solution. Og så, ja, hvis vi ser her nå, så ser vi jo det at, som dere tar frem kalkisen. Noen hjelper med å ta frem kalkisen. Vi ser at lambda, den jo lik, den lik det her. Lambda lik minus 200 ganger x, pluss 300 y, pluss 3005, det lik lambda hvis vi flytter den på andre siden. Da tar dere minus 200 ganger 7, ta frem kalkisen noen.
Minus 200 ganger 7, da vi her. Minus 200 ganger 7, pluss 300 ganger 5. Pluss 3005. 3600. Folket 3600, ok. Så i dette tilfellet så altså profittfunksjonen lik 3600 ganger g av x. Altså en deriverte av det her skal det være. Altså en deriverte av dette, for det var en deriverte som må være det. Så en x-deriverte av den der er 3600 ganger en y-deriverte av betingelsen. Men det der er ikke interessant, for det at vi er ikke interessert i at den ene er 3600 ganger den andre. Kjem spør om. Vi er interessert i hvor mange A-kopper skal vi produsere, og hvor mange B-kopper skal vi produsere. Det er det oppgaven spør om X og Y. Lambda, who cares? Det er et tall, men vi er ikke interessert i tallet. Men 3600, betyr det at det koster 3600? Nei, jeg vet ikke om det har noen spesiell tolkning, så det skal vi ikke bry oss med. Det sier bare noe om at profittfunksjonen, den deriverte av profittfunksjonen i x-retning er proporsjonal med en deriverte av bibetingelsen i samme retninga. Så vi skal ikke ta det så langt i forhold til tolkning her nå. Det er ikke veldig viktig. Jeg er mer opptatt av at dere skal skjønne at det Lagrange går ut på, det er å finne x-en og y-en. Det er det vi skal ha to strek under helt til slutten. Det er det de spør etter. Finn x og y, som gjør at profitten blir maks, og det er 7 A-kopper og 5 B-kopper.